Hei. Først vil jeg si at god helg til dere alle som hører på meg. Så vil jeg si at dagen i dag er en lykkelig dag. Både for meg og for samfunnet og for fellesskapet. Jeg er så heldig som har den muligheten til å kunne kose meg, nyte meg med den flotte, vakre naturen her i Oslomarka. Egentlig inne i Østmarka. Nå sitter jeg ved Rundvannet, som ligger ved siden av Østmarkskapellet, og Østmarkskapellet er denne siden. Og så bak meg ser dere, det er Rundvann her. Det er et fantastisk vann. Her er det, ja, det er bare koselig å være her. Både om vinteren og sommeren, og samme som om våren eller om høsten. I dag er det Pride-markering som pågår i Oslo byen, som ligger i hjertet mitt, som er en vakker, en mangfoldig by. Happy Pride!